Vi samer, og vil være samer, uten derfor å være hverken mer eller mindre enn andre folk i verden. Vi ett folk med eget bosetningsområde, eget språk og egen kultur og samfunnsstruktur. Vi har gjennom historien livberget oss og levd i Sápmi, og vi har en kultur som vi vil skal utvikles og leve videre.